Alltså, du har fått med dig att det ska till Oslo imorgon. Står du på den där? Sånn. Bedre? Det har vært enda bedre om du la det der det skal ligge. Største enn jeg Kom du! Kort sagt så betyder det, at der ikke er aktive sædesæt i din sæde. Hvis du er blevet bryllupsfotograf. Henrik, just. Wow. Jeg visste ikke at du var. Det er jeg. Har du tatt den Henrik, eller? Nei. Eller jo. Tatt den Henrik? Ja, jeg sto ute med noen bad. Du fikk med noen bad? Jenter fra Kaospiloten.